in Norway. This tragedy and the loss of so many lives, and in particular so many innocent youths, is a real shock for all of us. Paulus Kaspagiorgis, or Eritrea, it's difficult to understand, but we have seen so much pain caused by human folly, greed, insanity. I'm sure you will overcome and come out stronger, as you have done in history. Ofra autoritära Azerbaijan, skriver Malahat Nasibova, we are sure that this terror act will not have any effect to the democratic traditions of Norway and its people. Folkestyre, rettssikkerhet og en grunnlov tuftet på universelle menneskerettigheter er vår viktigste garanti mot brutalisering og dehumanisering. Det er vår felles forpliktelse å føre en kontinuerlig kamp med toleranse, engasjement og gjensidig tillit som virkemidler. Denne kampen står ikke mellom kristne, muslimer og ateister, men mellom de som forsvarer fellesskap og pluralisme, og de som vil ensrette, og som søker makt for maktens egen skyld.